forståelse du vil over reglene for GDPR, men hvis du ikke har kontroll på dataene dine, så har du faktisk et problem. Da har jeg akkurat holdt et foredrag på Computerworlds CIO Forum, som I dag handlet om GDPR. Jeg snakket om å ha kontroll på dine data I virksomheten. Å ha kontroll på data et veldig, veldig viktig tema I forbindelse med innføringen av GDPR, fordi du må være I stand til å kunne utlevere personinformasjon til de som ber om et innsyn, altså om seg. Det samme tema vil jeg snakke videre om I et seminar som IntelliSearch skal holde 24. mai, hvor jeg også da vil komme tilbake til temaet om hvordan du kan få kontroll på dine data.